Hun visste at hun hadde grimannsfelt på høyre hånd og skalafelt på venstre, og hun tok sideveien mot Vindaslid, der hun hadde vært på sommerferie i 2 uker en gang som barn. Hun fulgte etter de røde lysene i behagelig fart, helt til de dro nedover Kerlingaraorn. Der skiltes deres veier. Baklysene økte farten og forsvant i mørket. Hun tenkte at den andre sjåføren kanskje skulle ta veien om Oksarigur og nord for Kaldadalur. Hun hadde ofte kjørt den veien, og syntes det var så vakkert å dra gjennom Lundareikjadalur og ned i Borgarfjordur. Minnet om en nylig sommerdag ved Sandkluftavatn slo henne. Selv tok hun til høyre og kjørte videre inn i det nattmørke Tingveljerområdet. Hun hadde vanskelig for å gjenkjenne de ulike stedene når det ikke var lyst. Skulle hun svingt inn før? Var dette rett sidevei ned mot vannet? Eller var det det neste? Hadde hun kjørt for langt? 2 ganger endte hun på ville veier og måtte snu. Det var torsdag kveld, og de fleste hyttene sto tomme. Hun hadde tatt med seg mat og bøker, og så hadde Maria informert henne om at de nylig hadde installert fjernsyn på hytta. Hovedsakelig hadde hun tenkt å sove lenge og ta det med ro. I banken var det kaotiske tilstander etter nylige oppkjøpsforsøk. Hun forsto ikke lenger konfliktene mellom de ulike grupperingene av store aksjeeiere. Nye pressemeldinger ble sendt ut hver annen time. Og det gjorde ikke saken bedre at det viste seg at banken hadde fattet et vedtak om en sluttpakke på 100 millioner kroner til en av bankdirektørene, som en av de store aksjeeierne ville kvitte seg med. Styret hadde klart å skape opprør, og Karen måtte drive intens brannslukking. Slik hadde ståa vært de siste ukene, og hun hadde fått alt i vrangstrupen da hun kom på at hun rett og slett kunne stikke fra byen. Tidligere hadde Maria tilbudt henne å låne hytta i noen dager, og Karen bestemte seg for å ringe venninnen. Selvfølgelig, sa Maria. Karen kjørte sakte på en humpete landevei som gikk gjennom en krattskog, og etter en stund traff lyset fra billyktene Marias hytte, som lå nede ved vannet. Maria hadde gitt henne ekstra nøkkel, og fortalte hvor de gjemte en nøkkel på selve stedet, for sikkerhets skyld. Det var alltid greit å ha en nøkkel liggende ved selve hytta. Karen gledet seg til å våkne dagen etter, til høstfargene på Tingveljer. Så lenge hun kunne huske, var det alltid snakk om at høstfargene i nasjonalparken var spesielt intense. Flottest var de nede ved innsjøen, der det var knallrødt og oransje bladverk på døende trær og busker så langt øyet kunne se. Hun begynte å bære inn bagasjen fra bilen og plasserte den ved dørtrammen. Etter det låste hun opp hyttedøren og famlet etter lysbryteren. Hun tente lyset i gangen inn til kjøkkenet og tok med seg en liten bag som hun satt fra seg inne på det største soverommet. Der undret hun seg over at ikke senga var oppredd. Det var ulikt Maria. Et håndkle lå inne på badegulvet, og da hun tente lyset på kjøkkenet, fikk hun en fornemmelse av et merkelig nærvær. Hun var ikke mørkeredd, men hun kjente et slags gysende ubehag. Stuen var mørklagt. Fra stuevinduet var det fantastisk utsikt utover Tingvallavatn. Karen tente lys i stuen. På tvers i taket var det 4 kraftige bærebjelker, og fra den ene hang det en menneskekropp med ryggen vendt mot Karen. Hun skvatt sånn at hun ramlet bakover mot stueveggen og dunket hodet i veggpanelet. Det svartnet for øynene hennes. Liket hang fra en smal, blå ledning og speilte seg i det mørke stuevinduet. Hun visste ikke hvor lang tid det gikk før hun turte liste seg nærmere. Den fredelige plassen nede ved vannet hadde med ett blitt et skrekkens sted, et sted hun aldri kom til å glemme. Hver minste detalj festet seg på netthinnen. Krakken fra kjøkkenet, gjenstandene under liket som brøt med den stilrene stuen, blåfargen på ledningen, speilbildet i vinduet, mørket på Tingveljer, den urørlige kroppen som hang fra bjelken. Hun gikk forsiktig mot den og kikket opp på det blålige ansiktet. Den vonde mistanken ble bekreftet. Det var venninnen hennes, Maria.